Måtte gjøre rent her, skjønner dere? Ja. Måtte bytte sånn laken, vet du. På tissepads. Du er så skummel, ja. Du er så skummel. Så ro de blått. Nå dagen over. Lampen i dette landet ligger nå og sover. Hei, Jamie. Er du hei, Jamie? Ser det som jeg må gi Jamie litt trøst også. Ja. Du klarer å legge deg. Ja, klarer å legge deg. Ja, vet du. Ja. Jamie. Hei, du. Hei, du. Hei. Du, du, si på sånn. Hei. Hei. Så flink gutt. Ja. Du, du. Ja.